Ja, president. Jeg kan bare ikke la den siste uttalelsen til representanten Freddy de Ruiter bli hengende i luften. Selvfølgelig er brukerundersøkelser viktig. Man må jo ikke tro at ikke eldre mennesker har behov for og kan ytre seg om hva som er viktig for dem. Det er jo nettopp dette vi egentlig debatterer i dag. Altså det å ha tillit til at eldre kan få være med å påvirke sin hverdag, kan få ha mulighet og valgfrihet i sin hverdag, og hvordan vi tilrettelegger de mulighetene for det. Jeg har sjelden blitt så overrasket som når representanten de Ruiter fra denne talerstolen sier at man ikke skal legge vekt på brukerundersøkelser. Jeg kjenner at det rører meg langt inn i hjertet. Er det virkelig noe vi trenger mer av i eldreomsorgen, så er det jo å lytte til de som mottar disse tjenestene. Er det slik da å forstå at Freddy de Ruiter synes det er de ansatte vi skal lytte til? Eller er det bare kommunepolitikerne? Eller hvem er det som kan bidra til å skape en eldreomsorg i dette landet som vi alle kan være stolte av? Jeg er så glad for at jeg er medlem av et parti som sitter i en regjering som har bestemt seg for å gjøre dette til pasientens helsetjeneste. Og jeg har sjelden vært så glad for det som i dag, når jeg hørte dette innlegget fra Freddy de Ruiter. Maken til nedvurdering av en eldre generasjon og pleietrengende i dette landet har jeg sjelden lyttet til.